Ja, velkommen til et nytt program i serien vår «Gi meg en tro som tåler livet». Vi skal i dette programmet se på et uttrykk, og jeg vil kalle det veldig enkelt «Den Gud jeg tilhører». Mange syns at Guds begrep er stort og omfattende, men her trekker vi det litt inn i en personlig sammenheng, der vi sier at dette er et gudsforhold, der vi kan få si «Jeg tilhører, jeg har en Gud som jeg får lov til å komme til under alle forhold». Og jeg har for meg Daniels bok. Den er veldig interessant og lærerik, og jeg må si opp igjennom alle år så har Daniels bok vært en av mine favorittbøker. Fordi jeg syns at Daniel gir meg et bilde av en kristen som kunne si «Den Gud jeg tilhører». Uansett, og det var jo mange religioner, stor forvirring i det babyloniske verdensriket, dit Daniel kommer som en ung fange. Han er sammen med en liten vennekrets som er tatt til fange i Jerusalem. De kommer fra adelige familier. Og så kommer de da ned til Babylon, midt i hjertet av rikdom, fristelser og alt man kan tenke seg. Og vi kan godt kalle det for Babels forvirring. Der skal de leve. Og der skal de forsøke å holde ut i situasjonen. Og det er en av de, jeg kan nesten si, noen av de mest fascinerende perioder i Israel, er den tiden under det babyloniske fangenskap og tiden etter. Vi regner at rundt 500 år før Kristus, der kan vi finne fem profetiske skrifter i Bibelen. Det er Jeremias, Esekiel, Daniel, Esras og Nehemias. De fem er en fascinerende historie. Og jeg må si at dessverre blir ofte den delen av det gamle testamentet litt glemt. Men der har man altså så mange interessante læresetninger om liv, kraft, frimodighet, utholdenhet osv. Og vi kan gå litt tilbake og si at Israels historie under kong Salomo er jo den gylne tid i historien. Faktisk en av de beste periodene i Israels historie, når det gjaldt rikdom, velstand og berømmelse. Salomo er jo en av de store, mektige konger som hadde innflytelse over store deler av verden. Kong David, far til Salomo, bygde opp landet og var i ferd med å komme så langt at han nå kunne bygge tempelet. Men Gud ga han ikke lov. Men han samlet i hvert fall såpass mye midler, så når sønnen Salomo tok over, så var det Salomo som fikk lov til å bygge, og han bygde dette, og siden ble det kalt Salomos tempel. Så viste det seg at når Salomo var kommet opp i årene, så mistet han sin tro, frimodighet, og ble påvirket av en kultur som var i oppløsning. Han leflet moralsk sett, og når det gjaldt å gi etter for avgudstilbedelse, så ble han faktisk en avgudstilbeder. Og Gud hadde sagt, Salomo, når du innvier tempelet, hvis du følger mine lover, følger mine bud, så skal velsignelsen hvile over deg. Men om du forlater mine bud, og forlater meg, sier Gud, da vil det ikke bare gå så ille over landet, men hele dette tempelet kommer til å bli revet ned og ødelagt. Fryktelig beskjed, og Salomo ligger der og ber og sier, selvfølgelig ville han som ung konge være tro imot Gud. Så skjer det som historien forteller. Les kongebøkene, krønikebøkene, så vil du se at det blir et frafall. Og når Salomo dør, så splittes Israels flotte land,
med sin rikdom og med sin herlighet, det splittes i to. Det blir to riker. Det var Juda og halve Manasse-stamme som holdt seg til Jerusalem, og så var det de ti andre stammene som valgte å gå sin egen vei og bygde sitt eget. Og dessverre så ble de ti stammene etter hvert smuldret bort, og man leter fremdeles etter hvor er de ti stammene. Men det som i grunn ble da i Israel, det var Judas stamme og halve Manasse-stamme, og de bygde opp. Men med alle de konger og fyrster som kommer og gikk i Israels historie, så var det oppgang og nedgang. Det var frafall, tilbedelser, vekkelser hvor de omvendte seg og det ryddet opp. Og det kom fram til en konge som heter Josias. Når han var konge, så ble han ble konge som en liten gutt. Og i sin ungdom så var han gudfryktig og bestemte seg for en revolusjon. Vi må tilbake til den gamle troen. Og så ble det en vekkelsestid. Og en av de mest kjente profetene i den vekkelsestiden var Jeremias. Fantastisk profet. Men han hadde så mye hjerte og nød for sitt folk, som har blitt kalt en gråtende profet. Men Jeremias, som fikk kallet da han var ung, og sa til Gud, jeg er så ung, så jeg kan jo ikke gjøre noe. Jeg makter ikke å være en profet i dette folket her. Men så sier Gud, gå, så skal jeg være med deg. Og han gikk og var profet i hele sitt liv, og han ble faktisk værende i Jerusalem. For så kom tiden da også den dommen når, som Gud hadde sagt til Salomo, synden var blitt så stor, så Nebukadnesar, den mektige kongen i Babylon, rykker inn, tempelet blir revet ned, Jerusalems mure brent, og landet bortført og nesten oppløst. I denne situasjonen går vi til Babylon, hvor vi møter Daniel og hans venner. Og det som er interessant, det er å se at når Jeremias hadde fullført sitt kall og sin oppgave, da vet vi at han la til rette, selv om de var i den største nød, så sender Jeremias beskjed til det jødiske folk at de skal være frimodige. De skal bygge hus, de skal plante haver, de skal bli der, de skal velsigne folket. Altså, de skulle ha med seg en rikdom og en velsignelse. Og det gjorde de. De fulgte Jeremias beskjed. Men Jeremias sa, dere skal tilbake igjen. Tilbake til landet. Når det har gått 70 år, så skal dere være tilbake og bygge opp igjen. Og faktisk gikk det bokstavelig oppfyllelse. Men i Babylon lever Daniel sammen med sine venner. Og de to profeter som gjør seg spesielt gjeldende i Babylon, det er Daniel, som var en politiker, og han var det nest største i riket. Han oppnådde voldsom gunst, var en veldig dyktig og kunnskapsrik, og gjorde det beste han kunne for det babyloniske riket. Og så var det en prest som heter Sekiel. Sekiel er kanskje den som levde i fattigdom og i nød. Han ligger ved elven Kebar. Han ser ut som at han ikke liksom helt er interessert i det politiske, men han var interessert i det åndelige. Og han ble jødenes prest. Og han sørget for at jødefolket, som jo var adspredt, de hadde mistet tempelet, de visste ikke hvordan de skulle foredra det gudstjenestelivet. Han bygde opp synagogene. Synagogene kom, og judaismen, altså den jødiske faste nasjonalisme, vokste fram der i Babylon, hvor alt så ut til å være i oppløsning. Der vokser jødene i sin bevissthet. Og de kom til synagogene, leste Torarullen, altså de fem Mosebøker, og de hadde sin gudstjeneste, og de ble velsignet, og presten Sekel var også der. Og det går nesten for langt til å si at der
fikk jo han sine store visjoner om hvordan Israel skulle se ut i de kommende tider, med store profetiske vekkelser, om de døde ben i dalen, om Guds velsignelser, hvordan Israel skulle samles igjen. Helt fantastisk. Og så er vi tilbake til Daniel, som var altså politiker og levde sitt liv sammen da med sine venner. Og det som var kraften i deres liv, det var den Gud de tilhørte. De levde et bønneliv. Så første gangen da de ble konfrontert med massevis av krav og drømmer som Nebukadneser hadde, og som påførte dem store konsekvenser, da gikk de i bønn til Gud. Og Gud åpenbarte for Daniel drømmen til Nebukadneser. Da gikk han til Nebukadneser, han var 17 år, og forteller hva som kom til å skje. Verdens historie som er bekreftet. Her står det, kongen sa til Daniel, han som har fått navnet Belsasar, er du i stand til å gjøre kjent for meg den dommen jeg har sett, og tydningen av den? Daniel tok ordet for kongen og sa, hemmeligheten kongen har spurt om, kan hverken vismenn, åndemanere, spåmenn eller tegndydere forklare for kongen. Men det er en Gud i himmelen som åpenbarer hemmeligheter. Han har gjort kjent for kong Nebukadneser det som skal skje de siste dager. Og så kommer tydningen. Og den var veldig tydelig og klar. Og Nebukadneser ble så begeistret for dette, så Daniel, han ble opphøyet og får den posisjonen som han har. Og Martin Luther har sagt det slik, denne Daniel anbefaler vi alle fromme kristne å lese, for den har nemlig i denne elendige siste tid lærerik og nyttig undervisning. Så vil jeg ta med her det siste som skjer. Det er jo Daniels kamerater. De opplever store prøvelser. De blir jo kastet i ildovnen. Og det var jo et mirakel, hvordan de ble frelst ut. Og der i ildovnen kommer også Jesus, åpenbarer seg. Den fjerde så ut som en gudesønn. Men så skjer det også at Daniel, han opplevde, fordi han levde så het med Gud og vandret med Herren, så ble han selvfølgelig utsatt for forfølgelser. Og de misunte han veldig. Det står nemlig her at Daniel, han hadde åpne vinduer. Hans sterke posisjon svekket aldri hans gudstro. Han utmerket seg, står det. Han hadde en høy ånd. Og hans høye verv fornektet aldri hans tro. Han var der, og i huset hadde han åpne vinduer. Og det er litt interessant. Han hadde åpne vinduer som var vendt mot Jerusalem. Han var jøde, og han lengtet hjem til landet sitt. Og så demonstrerte han på den måten han åpnet vinduene. Og så var ikke bare det, men hver dag bøyde han sine kne i bønn og lovprisning for sin Guds åsyn. Akkurat som han før hadde gjort. Nye problemer dukket opp. Dette er interessant. Riksråder forsøkte å finne noe å kunne anklage Daniel for. De fant ikke noe. Så gikk de da ut etter hans gudstro. For den var veldig tydelig. Så fikk de presset igjennom en ordre om at de som ikke tilba kongen, skulle kastes i løvehulen. Da Daniel oppdaget det, nye lover, nye regler, forfølgelser, her var det ikke snakk om religionsfrihet på noen måte. Da Daniel så oppslaget,
Dette her må du, dette må du virkelig spise ørene for å få med. Da gikk han til sitt hus, der han hadde åpne vinduer mot Jerusalem, og tilba. Han ba høyt, og da hans fiender hørte det, stormet i huset, arresterte Daniel og kastet han i løvehulen. Utrolig hvordan han våget. Han kunne ha bedt stille og rolig og sagt at ja, nå er det vanskeligheter, det er det best at jeg demper meg litt, eller han kunne lukke vinduet. Nei, han gjorde det som han aldeles før hadde gjort. Jeg blir altså så imponert over en så stahet i god mening, og en sånn avgjorthet i sin tro. Han tenkte, Gud som jeg tilhører, han er mektig til å frelse meg. Og det endte altså, han ble arrestert, og han ble kastet i løvehulen. Så gikk kongen neste dag. Han syntes jo ikke dette var en veldig godt forslag. Så han holdt litt med Daniel, men han gikk i hvert fall neste dag til åpningen av hulen, og så sa han, Daniel, du den levende Guds tjener, har din Gud, han du stadig tjener, er ikke flott, kunnet frelse deg fra løvene? Da svarte kongen, Daniel kongen, kongen leve evig. Min Gud sendte sin engel og lukket løvens gap, så de ikke kunne skade meg, fordi jeg ble funnet uskyldig i hans øyne. Heller ikke mot deg har jeg gjort noe godt, galt, konge. Og den lærerike historien der viser at Daniel sto helt og fullt med Herren uansett forhold. Og jeg synes det er så godt i dag, man kan si, her snakker vi om noe som er flere hundre år tilbake i tid. Men det er noe som lever, og det er en tro på Gud under alle forhold. Og jeg må si, min tro på Gud er ikke slik at jeg har fått alt jeg har bedt om. Aldri vært prøvet. Jeg sitter her i dag, og jeg har en følelse av at jeg har enda bønnerop og bønner jeg har bedt som jeg ikke har fått svar på. Men jeg har stadig fått høre, og så har jeg gått inn i skriften og sett etter, og så har jeg trøstet meg til Paulus. Min nåde er nok. Du skal få hjelp. Du skal få den trøsten du trenger. Og så har den vært der. Og jeg må si, når jeg sitter her i dag og får snakke med deg, så er det så godt å si, det er en Gud som kjenner forholdene og vet om oss. Og ikke minst, det er i prøvelsens tider vi lærer han å kjenne, som den Gud som alltid er med, og som alltid hjelper oss. Daniel ble 90 år. Han kom aldri tilbake til Jerusalem. Hele hans liv, fra han var 17 til han var 90, levde han faktisk som en kristen skal leve. Han tenkte på det himmelske Jerusalem. Han levde for framtiden. Og i en av de store krisene som han opplevde, så ber han for sitt folk. Og han gikk inn i en bønnekamp på 3 uker, hvor han fastet og ba. Og når han hadde gjort det, så kommer bønnesvaret. Og da sier Gud noe. Daniel, fra første dag, da du vendte ditt hjerte i bønn, så blir din bønn hørt. Men det blir en kamp i åndens verden, men nå er jeg kommet. Den kampen ble utkjempet, og Daniel holdt ut, og han fikk lov til å bære et vitnesbyrd, og så fikk han sine syner, og fikk han sine drømmer, og så fikk han lov til å si, inn i det himmelske, der fikk han se til og med menneskesønnen. Han fikk se Guds herlighet, han fikk se evigheten, han fikk oppleve Guds hjelp under de mest fantastiske tider i livet sitt. Det er noe fantastisk å tenke på. Så historien om Daniel, det er historien om en tilhørighet, den Gud jeg tilhører. Du kan godt skrive det som en overskrift over hele hans liv, som er så spesielt, og vi blir aldri ferdige med Daniel, profeten Daniels bok,
Fordi han har nemlig noen profetier, som de som sysler med profetien i dag, mener har litt med endetiden å gjøre, og som har noe med det som skal skje når Jesus kommer tilbake. Men Daniels liv var bønnens liv. Daniels liv var trofasthet mot Gud under alle forhold. Og jeg føler at vi trenger nå å styrke vår tro hvis vi skal redde landet vårt, folket vårt, hvis vi skal få tilbake noe av den gamle gudsfrykten, hvis vi skal få tilbake noe av det som har båret dette landet oppe gjennom alle tider, så trenger vi å få en gudstro som er sterk nok til å tåle prøvelsene og vanskelighetene når de kommer. En tro som tåler livet. Uansett hvordan vi syns det er, og hvor vanskelig den er, så går det an å leve i dette. Og der står disse sterke vitnene, Daniel som politikeren, Esekiel som presten. Og det er en god kombinasjon. De blandet ikke tingene. De sto for hver av de verdier som er viktig å ta vare på. Og så fikk de lov til å se at Gud var en kraft og en ledelse. Og han var til stede. Det var ikke sånn å si at nei, Gud er bare å finne i tempelet. Du må dit, du må til bestemme steder. Og det er noen som har den troen at kristendom er den dagen jeg stiger inn i bedehuset. Den dagen jeg går til en gudstjeneste. Men Gud er hverdagens Gud. Gud er de svakes Gud. Gud er de enkle, få små menneskers Gud. Gud er den som hjelper oss uansett hvordan forholdene er. Og hva sa Jesus? Den bønnen. Som er den viktigste av alle bønner. Fader vår, du som er i himmelen. Det er en Gud som er vår far. En Gud som strekker til. La ditt navn holdes hellig. Vi trenger å få løfte navnet opp. Det er Guds navn som er over alle. Og ingen har gitt oss en sånn kraft i det navnet. Og gitt oss en sånn forståelse av Guds begrepet. Som Jesus, som er Guds avbilde, så står han der med sin velsignelse og sin kraft. Og så er Daniel det store, gode eksempelet som vi får lov til å bruke og se hen til. Og så får vi lov til å tro at den hjelpen som eksemplene gir oss, den får vi lov til å knytte oss til. Så ta for deg Daniels bok, les den. Og du vil oppleve at det er en historie. Og det er ingen historie, synes jeg, som barn som var mer levende enn å høre om Daniel. Og høre om løvehulen og ildovnen og de vanskeligheter som de møtte. Det var fortellingene på søndagsskolen. Og det var alltid godt å få høre om. Og det som var Daniel, han ble helten. Han ble helten. Og som barn så var vi stolte over vi kjente Daniel. Og det var sanger om han, og det var massevis av eksempler. Og det som var det fine var at han hadde en tro som tålte livets mange påkjenninger. Og han viste, ikke ved å være en stolt fariseer som gikk omkring og viste fram at han var et annerledes menneske. Han levde akkurat som alle andre, men med klare moralske lover og regler. Han holdt seg borte fra det som kunne ødelegge. Og jeg tenker på, han ville ikke gjøre seg uren. Han ville leve for Gud. Og så gjorde han det. Ja, det var det vi hadde. Det var en lang historie om en spesiell og interessant tid. Og ikke minst om en person som er verdt å lese om og etterfølge. Så takker vi for denne gang, og vi ses igjen.